Hallo amigos, og velkommen til en ny videoblogg. Denne gangen fra en balse ved Prosopien, eller La Cherca, som heter på folkemunne. Vi kommer ikke til å gå helt rundt, men jeg tenkte jeg skulle ta noen bilder, og de har jeg tenkt å vise på Facebook. Så for å spare mine spanske venner for irriterende norske kommentarer, så kommenterer jeg svært lite. Hvis noe i det hele tatt, og legger på Hollywood Chillout, og presenterer det hele som en TV Merida-produksjon. Så nå kommer den. We will fly. Ja, når det ikke alltid det blir sånn som planlagt da. Det var jo planlagt å gå en lang tur rundt store deler av Prosopien. Men Chiringuito, Lago Pinar, som jeg nettopp viste, de er faktisk gått konkurs. Og det var jo de som hadde åpent hele året. De andre Chiringuitoene her har bare nå åpent i helgene, først og fremst. På stranden er det helt folketomt. Jeg hadde jo ikke ventet at det skulle være kjempe mye folk, men det var helt folketomt. Det var uventet. Nei, vi har ikke med oss noe å drikke, vi har ikke med oss vann. Vi hadde tenkt å kjøpe 2,5 liter bøkler, alkoholfritt øl, så vi hadde litt å gå på. Men nå har vi ikke det, så vi kan ikke gå så langt. Ja, det er en relativt låg vannstand i Prosopien. Den får jo tilsvarende mye sandstrand.
For noen år siden så hadde ungene det moro med å sitte på denne stolen. For setet det var sånn 10 cm under vannet. Så det er jo litt mindre vannstand da. Da gikk det helt opp til det lille huset. Opp til plattingen der og over den plattingen foran det lille huset der. Ja, helt opp til over trappetrinnene og inn på betongplattformen gikk vannet for ikke så veldig lenge siden. Da på hvorfor dere tapper så kraftig ned. Har de brukt så mye på landbruk? Nei, jeg lurer på om de ikke rett og slett har tapt det ned for å gi en bedre badeplass, altså. De har jo også kjørt på nye, fine sand her. Så da er det jo riktig synd at den Lago, eller hva den heter, Lago Pinar, Geringitoen, er konkurs. Om sommeren i helgene har Røde Kors badevakter her. Det ser ut som en gjeng med spreke ungdommer som kunne spilt i den amerikanske beach-tv-serien når så helst. Men nå har det blitt litt kjøligere, så det er ikke så stor aktivitet lenger. Ja, så kan jeg ikke bare si at det var videobloggen for denne gangen. Og nå kommer været. Og hvis du ser dette på kaffebloggen, så er den bloggen som kommer etter været aldri vist på kaffebloggens kanal. Ja, som det første bildet viser, regner det ikke.
jeg har blitt lurt, eller det noen som har spurt hvorfor jeg alltid, og det gjør jeg for så vidt Sigurd også, og ja, egentlig Ove også, begynner med asfalten og så går opp derifra på disse her V-rapportene. Det er selvfølgelig for å vise om asfalten er bløt. Det er ikke det alltid like lett å se da, i Stavanger, for eksempel på bildene til Sigurd, så det er ikke alltid like lett å se at asfalten er bløt. Men du lærer deg til, så kan du se forskjellen. Derfor, så vi ser om vi kan få med månen i dag også. Ja, så vidt. Det er litt høyt oppe da, men det ble nok bytte ut av det. Kanskje zoomen på månen, men for zoomen på akvedukten for å se om det er bevegelser på treet. Ser ut som det er vindstille. Det er jo bra. Det er bra. Jeg har ikke Apple Watch i øyeblikket, så det kan dessverre ikke bli noen merida vandringer, for jeg får jo ikke målt skritten og brent kalorien og sluttet av sirklene i det hele tatt. Det har ingen hensikt å gå tur. Så her er det noen som ikke blir på tur. Det er vel bare på vei til skolen, tenker jeg. Så jeg har fulgt av hver gade i går. Bilen vår står nesten bort i en annen bydel. Man får flytta på den i dag. Kanskje stå der. Står jeg litt tvilsomt til i forhold til norske trafikkreglene også, når det gjelder det å parkere i kryss. Men du vet, spanjolene er ikke så vanskelig av seg som Norge. Så det går helst det bra her. Det gjør helst det. Ja. Det var noen lange intro, det. God morgen, her er været fra San Miguel. Ja, så dere ser så det ligger jo skodd over her, fuktigheten. Og der var jo det hele dagen i går faktisk, at det ikke så mye som dette her, men noe av det forsvinner vel utover dagen. Det er jo ventet sånn halv syge, om 26 grader, og nattemperaturen 21. Men det er lite vind. 1-2 meter i sekund, og det tar det gjerne litt tid. Det kvitter ned og skotter, eller sløret. Men, vi får se hva som skjer. Ha en riktig god dag, alle sammen. Hei, hei. Ja, god morgen og velkommen til en værrapport fra Mérida. Ja, vi har en overnattende bobil i gade, alltid hyggelig å se det. Jeg tror de får en fin dag i dag, og sånn voldsomt varmt skal det ikke bli. Men det skal heller ikke bli noe regn og sånn, så jeg tror det blir greit nok. Det er svært rart å gå denne turen her uten en
Apple Watch. Det er jo den som har fått meg til å gå denne turen. Jeg fant ut at han var akkurat litt over 1 kilometer lang. 1,2 for å være nøyaktig. Og det måtte jo være en fin morgentur til å bruke det å ta værbilder på. Men nå gjør jeg det uten klokka på armen, så jeg får det bare registrert på Pacer. Et av de største problemene er jo egentlig også at søvnen min blir jo ikke trekket skikkelig. Jeg må legge inn søvndataen manuelt, og jeg får ikke registrert puls annet enn akkurat når jeg måler blodtrykket. Da får jeg registrert pulsen også. Jeg får jo ikke målt pulsen om natten når jeg sover. Og alle sånne alarmer som, ja, hvis for eksempel hjertet skulle stanse, så vil det jo ringe og bestille hjertestarter opp i posisjonen av seg selv. Det finnes jo ikke på en iPhone. Så de har jeg ikke for tiden. Ja, jeg står og venter på et tog her på kanal 61, eller gjerne på kanal 62 også, altså. Det er den som går øverst der, det er kanal 62, som går sørover. Men jeg har vist bare uflaks i dag igjen. Ja, kanskje meg og Endre går en tur i dag, kanskje vi filmer litt. Kanskje det blir en sånn vandring i Merida video. Det kan være. Jeg får se. Været er jo bra. Temperaturen føles jo bra, selv om jeg ikke har klokka, så jeg kan sjekke akkurat hvor mye den er. Men det kan jo denne appen her gjøre i ettertider. Men nå kommer gårsdagens videoblogg, for den er det nesten ingen som har sett. Hola amigos, og velkommen til en videoblogg fra Badaross. Ja, i denne gaten ligger eplebutikken, og som de fleste sikkert har fått med seg, så har jeg store problemer med et av eplene mine. Nei, det er rett og slett klokka mi som bare konker ut. Jeg har vært innom butikken her tidligere. Så nå ligger klokka mi der. Skal vi se, får vi se om de har fått til noe. For nå skal jeg hente den før siestaen. Nå må vi se. Kanskje vi skulle bytte ut det frister ikke det heller. Epler av den typen, nei. Tannkjøttet mitt tåler ikke det. Nei, jeg må ha Apple Watch. Ja, der er jo noen fine hus bevart i denne gata da. Og etter at jeg nå har oppgradert veidekket, så ser det ikke så gale ut. Ja, der er fruktbutikken. Jeg synes jo at den servicen de driver der inne er helt upåklagelige. Og han er jo bare så fullstendig lei seg for de lidelsene jeg har. Men at jeg ikke får trekke turene mine. Han som jobber der, han også er sånn. Så ja, jeg fikk det på samme måten jeg også. Jeg går alltid turer for å slutte sirklene, så jeg vet hvordan du føler det. Men nå får vi se om de har fått til noe inne hos Merkanoba. Da er kjekke han som står der i døren nå. Mm.
Men for å si det sånn, det hjelper jo veldig lite hvor hyggelig og service-minded han som står i butikken der er, så lenge det beviselig er en fabrikasjonsfeil på klokka mi når vi kjørt to diagnoseprogrammer, og det er like gale. Så nå er jeg faktisk uten iPhone, og da er det ikke mye vits i å gå turer lenger. For uten Apple Watch, mener jeg, sier jeg alltid iPhone, når jeg mener Apple Watch. Hva for verden kunne man ikke bare hette iWatch? Det hadde vært så mye lettere. Men. Det blir løye å gå turer. Det blir sikkert ikke så mange av dem. For dette, det er jo den som motiverer deg å gå turer. Men nå lovte han at jeg skal ha en ny klokke før helgen. Så vi får stole på det. Han gjør i hvert fall en glimrende jobb, han som står i butikken der. Det er ikke hans feil. Bader Ross har jo også en Karl Johansgade. Men den er ikke på noen like måte fine som den vi har i Merida. Med alle palmene. Nei, det er jo ikke så fint i Bader Ross som det er i Merida. Men det er jo en del fine ting her også. Det er ikke sånn at all alkoholfritt øl smaker like godt. Jeg synes bøkler smaker ganske bra. Ja, her har vi fått et stykke bacalao. Vi får håpe at det smaker bra. Som er plaster på såret. Her i Bader Ross demonstrerer pensjonistene for en mer rettferdig deal. Vet dere at det i Extremadura får de ikke engang utbetalte renta basica. Så de har liksom aksjoner for renta basica. Altså, det som skulle vært en selvfølge, minste oppholdsbeløpet. Vi mener ikke i morgen, vi mener i dag. Vi mener ikke neste uke, vi mener i dag. Vi mener ikke i morgen. I går ble jo kaffebloggen utsatt for en veldig rare form for sensur. Forbudt i hele Europa. På grunn av at jeg prøvde å drive litt reklame for bandet Carpenters. Jeg prøvde å få noen til å få lyst til å høre på Every shingling-a-ling that I started to sing, eller I'm on the top of the world. Men nei da, det hadde de lyst til å forby. Så kaffebloggen den er vel enda ikke egentlig ferdig redigert etter visning. Det innslaget var egentlig bare mails til visning i kaffebloggen, men siden ingen har fått sett det, så skal jeg prøve å lage en versjon uten Carpenters. Og Carpenters, jeg kommer aldri mer til å høre på dere når dere oppfører dere på den måten. Such a feeling's coming over me. Ja, det er mye rart du skal se. Av og til så kan du nesten se fordelene med å være blind, altså, da slipper du å se sånne grusomheter. Det ser ikke så gale ut, det ser interessant ut. Det ser helt forferdelig ut. Et jernhus, ærlig talt. Ja, det er sikkert ut av jern. Sentrumet i Bader Ross er ganske smalt. Inneholder mange koselige små serveringssteder. Den der lettølen jeg fikk på det forrige stedet, det sto der at det skulle være bøkler, altså, men det smakte ikke helt bra. Men vi får håpe at de gjør det bedre her på eller Tronker. Ja, det var jo et morsomt navn. Det er sånn vi vil ha, litt halvstore. Det var det bartenderen lurte på. Ja, vi fikk jo noen taper her som var sånn. Se på denne, det ser spesielt ut. Og nå lukter det bare så godt. Jeg vet hva du skal ha, Karin.
Du skulle hatt et sånn smell-vision-kamera. Ja, jeg vet jo at Alcatel får en cirka rundt en 17-18 år siden. De satsa veldig mye penger de på å utvikle en mobiltelefon som kunne formidle følelser. De fikk det aldri helt til. Men her sitter vi I hvert fall I et veldig bra strøk rett med siden av et nedlagt museum. Ja, borti der lå jo den svært gode restauranten. Det mye bra I Paderos. Men å få det med på en dag selvfølgelig umulig. Dere kan skimte kirken her. Ja, vi kommer sikkert til å komme litt nærmere den på vandringen. Ja, det var dagens videoblogg. Det ganske merkelig å ikke ha på seg en Apple Watch. Jeg håper ikke det varer mange dagene. De lovte nå det at det ikke skulle vare mange dagene. Dere får ha en riktig, riktig god kveld alle sammen. I got a crazy teacher, he wears dark glasses. Things
If you don't have any art, you're pretty much lost.